Da ønsker jeg velkommen til Vidar Helgesen. Du jo da statsråd I klima- og miljødepartementet. Du kan bare komme opp her og stille deg ved mikrofonen. Og regjeringen valgte jo I fjor å knytte Norges klimapolitikk til EU sin klimapolitikk. Og må altså da kutte store mengder CO2-utslipp I ikke-kvotepliktig sektor fram til 2030. Og ikke-kvotepliktig sektor, det jo da transport, landbruk, avfall og bygg. Og samferdsel utgjør jo en kjempedel av dette. Så da det store spørsmålet til deg, Helgesen. Hvordan skal transportsektoren bidra til å nå 2030-målene? Vær så god. Tusen takk skal du ha, og godt nyttår alle sammen. Og hjertelig takk for invitasjonen fra Klimastiftelsen og Norsk Elbilforening. Etter denne første uken på det nye året, så det greit å bli minnet om at jeg også har klimapolitikk I porteføljen. Hadde jeg nesten glemt, så klimapolitikken fortoner seg plutselig som veldig konfliktfri og konsensuspreget. Men det mulig at det vil vise seg annerledes fremover, selv om vi tross alt har relativt stor enighet om mye I klimapolitikken. Det som helt sikkert at vi står foran veldig store endringer I måten vi forflytter oss på I hverdagen, og måten vi frakter varer på. Vi kommer til å ha et transportsystem I fremtiden som annerledes enn dagens, og endringene I gang. Delvis har vi, noen av de endringene har vi sett her, men jeg tror det viktig å ha for seg at vi ser teknologiendringer knyttet til robotisering, automatisering, digitalisering, som vil samspille med lavutslippsløsningene, for å sørge for at vi ikke bare får mer lavutslippstransport, men et helt annet mobilitetssystem. Og når vi fra regjeringen jobber med den nye nasjonale transportplanen, så det et viktig perspektiv. Det kommer til å bli mye debatt, og antagelig når den lagt frem mest debatt om antall kilometer asfalt per kommune, og I hvilke kommuner det kommer mest. Men det ganske viktig at vi ser transportsystemene fremover på andre måter enn det vi har vært vant til I fortiden. Og det som fint I dette at mer klimavennlig transport kommer til å bety mindre støy, bedre luft, bedre plass og mange andre fordeler. Og det riktig som Anne sa at vi skal bli et lavutslippssamfunn I 2050, og vi skal kutte utslippene I 2030 med 40% sammenlignet med 1990. Og vi legger opp til å gjøre det sammen med EU. Det en viktig og ambisiøs forpliktelse, men det også et grep som gir mer systematikk I klimapolitikken. Vi kommer til å få årlige utslippsbudsjetter. Vi må rapportere om dem I en internasjonal setting I Europa. Og når vi ikke målene, så kan vi komme til å få sanksjoner fordi vi ikke gjør nok. Så dette blir en helt ny innretning av klimapolitikken. Og så det viktig for oss også at det at vi inngår I en europeisk sammenheng, ikke bare I kvotesystemet, men I de øvrige sektorene også, gjør at vi sikrer mest mulig like rammebetingelser for næringslivet. Forutsigbarhet og rammebetingelser på linje med europeiske konkurrenter og samarbeidspartnere viktig, fordi vi står I en betydelig omstilling, en transformasjon I både økonomi, energisystemer og transportsystemer. Og da må vi sørge for den forutsigbarheten og stabiliteten vi kan I den endringen. Så skal jo kuttene I den ikke-kvotepliktige sektoren antagelig være 40%. Det det vi har fått som tall fra EU-kommisjonen, og de tallene basert på BNP per capita, og da det slik at 40% maks, og det liten grunn til å tro at Norge med vårt BNP-nivå skal ende opp med noe annet enn det maksimale. Jeg tror det sånn at hvis man bare hadde, hvis ikke dette hadde vært maks, så hadde kuttforpliktelsen vår endt på nærmere 60%, gitt hvor vi ligger I BNP per capita I Europa. Så vi på maksnivået. Og forutsetter vi at kuttene fra transportsektoren skal være 40% frem til 2030, så betyr det at vi skal redusere utslippene med mer enn det dagens personbilpark slipper ut. Den slapp ut I 2015 5,6 millioner tonn, og vi skal kutte med over 6 millioner tonn. Transportsektoren selv mener at det, transportetatene selv, mener at det
er mulig å halvere utslippene fra transportsektoren innen 2030, altså overoppfylle et 40%-mål. Transportbransjen har i sitt veikart til lavutslippssamfunnet, som ble produsert som en del av prosessen med arbeidet for grønn konkurransekraft, har også vært klar på at det er mulig å klare disse forpliktelsene. Og det krever jo da virkemidler. Og mange virkemidler har vi på plass, og vi ser en utvikling som særlig i personbilsegmentet er veldig, veldig positiv. Det kraftigste virkemidlet er nok engangsavgiften. Vi har økt CO2-komponenten, slik at avgiften er størst for biler som slipper ut mest CO2. Hybrider og ladbare hybrider har lavere vektavgift. Elbiler er som kjent fritatt for moms og engangsavgift. Og vi har varslet at fritaket for elbilene skal forlenges minst til 2020. Det avgiftssystemet har bidratt til at vi har en lederposisjon i Europa når det gjelder utslipp fra nye biler. Hvis man ser på gjennomsnittlig gram CO2 per kilometer for nye biler, så er det redusert fra 177 gram i 2006 til 93 gram i fjor i 2016. Klimaforliket, der hadde vi et mål om å få dette tallet ned til 85 gram innen 2020. Det er gode muligheter for at vi når det målet allerede i år. Da det målet ble satt i 2020, så manglet det ikke på innvendinger fra faglige og økonomiske miljøer om at dette var fullstendig urealistisk, men vi når det sannsynligvis 3 år før tiden. Elbilpolitikken er ikke bare et spørsmål om avgifter, det er også et spørsmål om en stor og sterk satsning på ladestasjoner gjennom Enova. Vi har også etablert en ordning for hydrogenfyllestasjoner, og så her er vi helt fremst i verden. Vi rundet like før jul 100 000 solgte elbiler. Vi har sett en dobling på bare halvannet år. Og det er helt riktig, som vi så på en av plansjene her, at andelen elbiler i det totale bilmarkedet i dag er fortsatt liten. Men ser man på salget og på utviklingen av salget de siste par årene, så viser det et bilde som er det egentlig interessante bildet. Og det vi ser er at andre land kommer etter, dels på politikkutformingen, på avgiftssystemer og utbygging. Men ikke minst, og jeg tror det er enda viktigere, at bilbransjen har våknet. De store selskapene er nå klare på at fremtiden ligger i lavutslippsløsninger. Vi ser flere modeller, betydelig økt rekkevidde, og betydelig lavere pris. Opel Ampera E med 500 km rekkevidde, slippes nå i vår. Det er en Tesla-rekkevidde til folkepris, og det tror jeg kommer til å... Det er bare ett eksempel på det vi kommer til å se over de neste 10 årene. I 2016 så var de 8 mest solgte nye bilene i Norge, enten hybrid- eller elbiler. Det jeg tror blir viktigere i å må ta mer oppmerksomhet i den politiske debatten fremover, det er tungtransporten. Hva gjør vi for å få tungtransporten og andre transportkilder enn personbilmarkedet mer klimavennlig? I budsjettforliket for 2017 så ble vi enige om at vi skal sette i gang en prosess for å etablere en miljøavtale med et CO2-fond i samarbeid med næringslivet. Det er helt åpenbart at tungtransport vil være en viktig kandidat for et slikt fond. Det fondet skal sikres inntekter gjennom opptrapping av CO2-avgiften. Målet er at det skal bidra til å kutte klimagassutslippene med 2 millioner tonn innen 2030, årlig innen 2030. Å overføre godstransport fra vei til bane og sjø kan også gi store klimagassreduksjoner. Der har vi hatt en viss treghet gjennom de siste par tiårene. Det har ikke manglet på politiske målsettinger om slik godsoverføring. Men vi ser nå positive trekk. Det at vi har fått ned vedlikeholdsetterslepet på jernbane, det at vi får mer vekslingsspor, det at vi satser så sterkt og overoppfyller NTP på jernbane, tror jeg har betydning. Vi har blant annet sagt at, sett at Rema har vekslet fra trailere til jernbane i transporten fra Trondheim og nordover. Og når vi nå jobber med NTP, så er vårt overordnede mål der at vi skal ha et transportsystem som er sikkert, som fremmer verdiskapning, og som bidrar til omstilling til lavutslippssamfunnet. Så denne tenkningen også rundt godsoverføring vil ligge inne der.
Jeg nevnte at transportetatene mener at det mulig å nå klimamålet, og det gjorde de i klimastrategien som de har fremlagt som en del av arbeidet med Nasjonal transportplan. Det her de viser at det mulig å halvere klimagassutslippene, og vi har det med som en viktig del av arbeidet med NTP. Det som dette arbeidet også viser er at de to viktigste faktorene for å få ned utslipp, det ny teknologi og drivstoff med lavere utslipp. Her kommer biodrivstoff inn i bildet. Det jo i dag fullt mulig å kjøre på store mengder biodrivstoff, men mye av det biodrivstoffet som brukes har dårlig klimaeffekt. Det kan ha bra klimaeffekt ved utslippskilden, men det har ikke bra klimaeffekt ved produksjon, særlig når det fremstilt av matvekster. Og derfor så må vi stimulere til større bruk av annen generasjons biodrivstoff, som produsert av avfall og rester, for eksempel fra skogbruk og skogsindustri, og som har langt bedre klima- og miljøeffekt enn den første generasjonen. Den opptrappingsplanen som vi ble enige om i budsjettet frem til 2020, den sender vi på høring i vår, og der legger vi opp til økt bruk av avansert biodrivstoff. En annen viktig effekt av at vi gjør det, er at det kan styrke norske miljøers mulighet til produksjon, og dermed også få mer grønn konkurransekraft. Så skal vi få til et grønt skifte i skipsfarten, og her ligger det også muligheter for Norge både å kutte klimagassutslipp og å bygge konkurransekraft. Vi har 120 ferjesamband. De kommer til å være en spydspiss for null- og lavutslippsløsninger. Stortinget har besluttet at det skal stilles krav til nullutslippsferjer i alle riksveiferjesamband, og vi ser god utvikling også på fylkesnivå. Enova ga i fjor 270 millioner kroner til ladeinfrastruktur i Hordaland. Hordaland fylkeskommune har vedtatt lavutslippsløsninger for fylkesferjene der, og det kommer til å redusere CO2-utslippene fra ferjene i Hordaland med 86%. Og jeg tror at den ekspertisen norsk maritim industri har i en tid hvor det behov for nye initiativer og ny vekst i norsk maritim industri, den ekspertisen blir viktig, og dette noe som internasjonalt interessant. Så det vi gjør nå med lavutslippsanbud i norsk ferjesektor kan styrke de norske maritime klustrene, underleverandører, teknologimiljøer, også i en internasjonal utvikling hvor det må gå mot grønnere skipsfart. Kollektivløsninger i byene er selvsagt helt avgjørende, at de lavutslipps, og at vi fortsetter den sterke satsningen med belønningsmidlene og bymiljøavtalene. Og til slutt skal jeg lyst til å nevne at på gang og sykkel, og for å oppfylle målet om at trafikkveksten i byene, i store byene skal skje med kollektiv, gang og sykkel, så viser det seg at den nye klimasatsordningen, hvor kommunene kan søke om midler til kommunale tiltak, der er det gang- og sykkelveier som har vært den største sektoren i den første tildelingen i 2016. Så her skjer det også interessante ting. Jeg tror at vi gjør mye. Vi kommer til å måtte skjerpe klimapolitikken år for år fremover for å nå klimamålene i 2030. Men vi skal altså heller ikke glemme at Norge trenger gode transportløsninger. Og da er det ikke bare et spørsmål om å få utslippene ned, men det er å få utslippene kraftig ned samtidig som vi satser på teknologiske løsninger som skaper fleksibilitet og mobilitet. Og jeg tror at her kommer vi til å se en rivende utvikling, ikke minst fordi vi har en generasjon av folk som vokser til, som kommer til å ha et helt annet forhold til bil. De vil helst sitte sånn når de sitter i bilen, de vil jo sitte sånn andre steder også, og da er det ikke så lett å kjøre. Så dette med selvkjørende biler, dette med å bruke mer fleksible kollektivløsninger, som også er lavutslipp, det tror jeg kommer til å bli en revolusjonerende utvikling. Og det kan vi jo komme tilbake til i debatten. Takk for oppmerksomheten.